Hår er noe de aller fleste mennesker er opptatt av. Og i Livsstilsguiden i kveld så skal vi følge disse to jentene fra vanlig hår til et utseende med hair extension. Vi skal også snakke om slanking, og vi skal se på nye fashion trender. Velkommen til Livsstilsguiden. Vi kvinner blir aldri lei av å snakke om hår. Vi river oss i håret foran speilet, og vi lurer på hva slags produkter vi skal bruke, om vi skal ha hair extension, eller hva som funker best for oss. Og jenter, hva har dere å si om temaene i dag? Jo, hair extension er jo spennende, fordi det har vært mye myter rundt dette med kvalitet, og at det er tungt å ødelegge håret. Men det har skjedd så mye spennende der nå i det siste. Har det? Ja, det har det. Og en annen ting er at man tror da at det er veldig unge mennesker som setter hair extension, men alderssnittet ligger på 30-50 år, så... Og mange med kort hår setter på. Ja, ikke sant? Det, ja. Og da kjenner jeg meg når du sier fra 30 til 50. Jeg er jo midt i den målgruppen. Så, og jeg har alltid hatt lyst på hair extension. Så nå var jeg veldig kort på håret for bare et år siden. Sånn gutte-guttekort. Ja, ja. Og jeg har spart, og jeg har spart, og jeg har sett ut som et helvete på hodet i et år. Nei, det har du ikke, Linda. Men jeg har det. Og så har jeg bedt meg på hair extension. Men så er det noe med hvor langt må det være før du kan få. Du må jo spare til langt før ja, du får det. Ja, du må spare litt først, kanskje. Vi får lære mer om det etterpå, Maja Lisbeth. Jeg kan egentlig ingenting om hair extension. Jeg har hatt ganske langt hår lenge, så, men jeg synes det ser veldig spennende ut. Det er jo gøy å variere litt på lengden. Ja, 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 ja. Du må spare i flere år. Men du har med deg noe her? Ja, jeg er veldig opptatt av hår. Jeg har klippet hår en gang, men i 2009 så klippet jeg lugg. Kan du se på dette bildet som jeg har med her, og da ser du at det er veldig, veldig rett. Sant? Håret er veldig, veldig rett. Jeg ser du har med deg mye produkter. Ja, og grunnen til det som skjedde var at jeg rettet håret mitt hele tiden, og det ble så slitt at jeg måtte rett og slett innføre retteforbud på jobb. Så dette her er faktisk bare noe av min daglig doseprodukter som har i håret. Er det krølleprodukter? Vet du hva? Dette her er faktisk bare... Det er ingenting med shampoo og balsam gjør, det er heller ikke styling. Bare for deg? Pleie? Det er bare pleie og beskytte seg rett og slett så mye. Og vet du hva? Det er mye vi må forholde oss til. Ja. Men dere, nå skal vi lære litt om hårpleie og hårprodukter. Se bare her. Hei og velkommen til Helfort Frisør. I dag har vi tenkt å vise dere tre ulike hårtyper som vi skal style. Den første hårtypen vi skal starte med i dag er krøllete hår. Det viktigste man gjør når man starter med å vaske håret sitt er mengdeprodukt, og at man må vaske håret to ganger. Og det er utrolig undervurdert. For første gang man vasker håret sitt, så er det nesten som å skylle hendene i vasken uten såpe, mens andre gangen så er det som å sjamponere hendene sine også. Nå har vi kommet frem til kondisjoneren. Det er like viktig å bruke kondisjoneren riktig som det er å sjamponere håret riktig. Og når man skal ta i en kondisjoner, så er det viktig at man får ut så mye som mulig av vannet i håret først. Og grunnen til det er at vi vil ikke at vannet skal være i veien for bleiestoffene. Og når du bruker balsam, så er det utrolig viktig å begynne i spissene. Og grunnen til at balsam ikke skal i hodebunnen, er for at den delen smører seg litt selv. Og da blir det fort tungt hvis du smører balsam i hodebunnen. De aller fleste hårtyper trenger kur, og spesielt krøllete hår, fordi det er naturlig tørt. Og det som er veldig viktig er at man ikke bruker balsam først, før man bruker kur. Da er det sjampo og kur i stedet for balsam, og da gjør man det på akkurat samme måte. Man jobber kuren inn på samme måte, og så er det veldig viktig at man sitter virketiden ut på det produktet man bruker, det være conditioner eller kur. Jeg begynner alltid med krøllete hår og tar en leave-in-kur i det, og det er fordi krøllete hår trenger mye fuktighet. Og en leave-in-kur vil bli det samme som en dagkrem for huden. Det samme som jeg tok balsam i sted, så vil jeg gjøre det samme med leave-in-kur nå, at jeg klemmer det opp hele tiden. Og den skal heller ikke i hodebunnen. Det som er viktig når man skal style hår, er at man ikke begynner å style det i klissete tilstand. For da vil produktene ofte bli veldig klissete. Jeg bruker nå en voks, en veldig, veldig lett voks og en tørr voks, for en fet voks vil tynge ut krøllene. Da er vi ferdige med krøllene. Husk alt jeg har sagt i dag om sjampo, kondisjoner, at hår ikke må være helt vått, og jobb med krøllene dine. Lykke til hjemme. Da, det her var jo liksom fra en krøll til en annen. Det var fantastisk. Ja, veldig mye gode tips. Jeg visste ikke at det var så mye. Jeg visste ikke at man måtte sjamponere to ganger, og at det var viktig å la balsamen sitte hele tiden ut. Nei, nei, og dette må begynne. Yes, vet du, jeg bruker alltid mye produkt, og jeg smører balsam godt inn i hodebunnen. Jeg får jo alltid fett hår, da. Ja, det er det.
jeg kan faktisk mye om dette her på grunn av jeg har krøller. Ja. Og dette med å begynne I tuppene. Men det jo fordi at jeg har fått så masse sånne produkter, ikke sant? Ja. Jeg har kjøpt produkt på produkt når jeg har vært hos frisøren, for jeg har jobbet med dette her I 2 år da. Og nå det faktisk friskt og fint. Det Så det funker. Men ja, ja. Tar du nå liksom vare på krøllene dine, glad I krøllene, eller vil du ha glatt hår som du da Nei, hadde før? Du, jeg glatter det faktisk bare en sjelden gang. Jeg glad I krøllene mine, og jeg glad I å få beholde glansen. Så, men, dere, men det jobbing, det viktig. Jeg må bare komme inn her med et lite tema, fordi nå vi I høsten, Og høsten ikke fullt så glamorøs når det handler om hår, fordi da kommer hodelusa. Så jeg vil bare oppfordre alle foreldre med barn fra barnehagealder til skole, lusegre barna deres en gang I uken. Det kjempeviktig. Kjøp denne nittfri lusekammen. Det den beste på markedet, I hvert fall som jeg har prøvd. Det Rolls-Royce-varianten av lusekam. Gjør det til en hyggelig stund for barna. Det kjedelig for barna å bli lusegredd. Vær tålmodig, men gjør det. Det forebygger lus, og det trenger vi. Jeg har aldri vært så heldig å ha fått besøk av lus. Og ikke har jeg barn som får lus heller, men jeg har en hund. Kan jeg bruke den på bikkja? Det tror jeg ikke, men dere lykke til med lusejakta. Alle kan få et vakkert, langt og fyldig hår, og mange av oss har både råd og tid til å gjøre det. Her Extension har hatt mange myter rundt seg, for det har vært dårlig kvalitet og vært alt for dyrt. Men her har vi med oss profesjonelle utøvere og Tina fra Hairport, og jeg spør deg, hvem dette for? Hvem lager Hair Extension? Vet du, det veldig mye myter rundt det med Hair Extension, og det har det vært veldig lenge. Det har vært alt fra at Hair Extension for folk som I Hollywood eller veldig unge mennesker. De vi tar extension på mest damer mellom 30 og 50 år. Og ofte så tror man det at hvis man skal ha extension så må det være kjempelangt og det veldig dyrt og jeg har ikke hår igjen når jeg ferdig. Og veldig, veldig mye myter rundt det. Nå har det kommet så langt og det så mye som har skjedd siden de første mytene begynte å blomstre. Så sånn nå det helt andre metoder å gjøre det på. Det veldig lite skadelig for håret hvis du gjør det riktig. Vi I Hairport bruker bare frisører som sertifisert på extension. Det ingen andre som får lov å gjøre det. Og det fordi at vi skal ta liv av disse mytene. Du må være god nok for å jobbe med det. Det ikke så dyrt som det var når det kom. Sånn som alle andre ting, så blir det billigere etter hvert. Og det det nå. Og det utrolig mange forskjellige måter å gjøre det på. Det ikke bare disse lange lenger. Men hvor lenge var disse lengtene, disse hair extensions? Hvor mange år kan man bruke de? Nå skulle jeg ikke si sånn 300 år. Det spørs helt hva du setter på. Hvis du setter på tresser, sånn som vi ser her, så setter vi, og det bruker vi mye når vi bruker forlengelse på håret. Når vi skal ha lengre hår, så bruker vi mye tresser. Og det sånne som du ser her. Det som genialt med de at du kjøper de en gang, og så kan du bruke de igjen og igjen. For når de vokser ut, så tar vi de av og setter de på igjen. Dette må du gjøre hos fagkyndige, ikke sant? Dette må du tilbake til den frisøren helst som har satt det på deg, eller eventuelt andre som sertifisert, noe som veldig, veldig, veldig viktig. Sånn at når du heiser de opp, så vil det se helt naturlig ut igjen. Da vil du bli like pen, sant? Hvor lang tid det tar, spørs jo helt hvor lang tid håret tar for å vokse ut. Cirka 1 centimeter I måneden. Ja. Så cirka hver tredje måned så bør du heise det opp. Og det ikke veldig kostbart. Disse tressene heller ikke skadelige for håret, for de blir ikke så tunge. De fordelt punkter på ganske stort område. Og det også synes fint med det at før, når man satte på punkter, så var det veldig mange som følte det og du ser hver tress, eller hver punkt, ikke sant? Du ser sånne marker som henger nedover ryggen, og du kan liksom se alle som har extension, og det gjorde man før. Noe som var veldig irriterende for meg. Jeg gikk ikke irritert med over alle som hadde det. Nå synes det ikke, fordi håret faller naturlig, fordi det fordelt med de tressene. Så jeg synes at det nå ser mye mer naturlig ut, og det et av de poengene jeg synes viktigst med extension. Det skal ikke syns. Og dette, at det ikke skal syns, for det mange som har kort hår, som ønsker fyldigere hår, fordi enten de har mistet hår, eller fordi de faktisk har bare tynt hår. Går det ned, det mulig å sette på? Det bør være litt lenge. Sånn som Anne Kjersti hun har så langt hår, det mer enn nok. Hun en av de som ikke får langt hår, det slutter å vokse her. Og det veldig mange norske hår som gjør, for håret så fint, så det ryker før det blir langt, sant? Så du må klippe det opp og opp og opp, og det veldig mange som føler på det. Jeg får ikke langt hår. Det trenger ikke være lengre enn det. Dette mer enn nok, og du kan få lengde med det med når du har den lengden. Så hva gjør du på natten med dette håret? Det vil jo floke seg og bli... Det også en myte man kan ta litt liv av, at det floker seg så fælt. For før så var det et problem at håret, altså skjellaget lå I feil retning. Skjellaget håret. Så hvis du snur det opp ned, så vil det tove seg veldig, og du får de der hamphårene som var før.
Vi bruker bare hår som har skjellag riktig retning, sånn at håret blir glattere. Men om natta så det lurt å flette det, for at hvis du ligger veldig rolig og du gnukker huet godt I puta, så det lurt at det ikke løst. Bare pass på at man setter strikken på forskjellige steder hver gang, sånn at ikke håret blir slitt der hvor strikken sitter. Kjempefint, det spennende. Da vil jeg si at hårprodukter som tilhører Hair Extension veldig viktig. En Vera vangflett og sove om natten, og ellers bare lykke til. Nå jeg veldig spent på hva som har skjedd her siden sist. Oi, se her da. Her det mye fyldere hår. Ja, det vi har gjort på Camilla, og det som vi pleier å gjøre mest I salongene, det å jobbe med volume extension. Det vil si at vi tar ikke noe lengre hår, bare veldig mye mer. Fordi vi nordiske jenter, vi har veldig tynt, fint hår, de fleste av oss, og vi vil jo ha masse hår. Ja, vi tuperer og tuperer. Og... Som sliter på håret, og vi driver med føner og rundbørster. Dette her mye mindre skadelig. Det greit at jeg tar litt I håret ditt? Ja. For nå slipper du å tupere og føne og jobbe så fælt, så har du et naturlig volum I håret. Det ser jeg veldig godt, og disse punktene, de kommer ikke til å synes. De synes ikke. Nei, du kan sette opp, du kan krølle det, du kan løpe, du kan jogge, du kan være I vær og vind, de vil ikke synes. Det utrolig, altså. Det ser veldig fint ut. Og det veldig viktig også hvordan du har klippet det, ikke sant? Det må klippes riktig. Ja, og det må vel klippes sånn at det går inn med det naturlige håret. Med det andre følger, ja. Derav også sertifisert frisør, for dette her en egen utdannelse etter frisørfaget. Hair extension, ja. Wow. Og så må det være veldig sertifisert og veldig god for å få lov å gjøre det. Ja, ja. Og her har det blitt lengde. Ja, og her også en tegn på hvorfor du skal være god når du setter det på. Fordi hun hadde jo I utgangspunktet kort hår, og når vi setter på disse dressene, som du ser ligger under her, så det viktig at de ligger riktig, og at det riktig mengde hår I forhold til hennes hår. For hvis vi nå hadde begynt å sette på henne sånn skikkelig Diana Ross-hår, så ville jo dette sett ekstremt unaturlig ut, og det ville også vært tungt for hennes hår, sant? Men nå det ikke det. Det ser veldig naturlig og fint ut, men hun kan ha hestehale og... Akkurat det samme, hestehale, fletter og alt hun vil, og hvis hun nå veldig flink til å pleie dette riktig, bruke riktig produkter, greder riktig, sånn, så kan hun bruke dette håret igjen og igjen og igjen og igjen. Da bare heiser vi det opp. Ja, for det kan hun ta liksom av og på, ja. Det Hos oss da. Hun kan ikke gjøre det. Vi kan gjøre det. Ja, ja, ja. Ja. Mm. Det ser veldig fint ut. Det er nesten glemt hvordan du så ut med kort hår, men vet du hva? Vi tar en kikk på før- og etterbilder. Skal vi begynne med det her? Det jo veldig volumforskjell. Ja, ikke sant? Og du ser jo også her at det mye mer hår foran ansiktet, her hvor vi og veldig ofte mangler hår. Det jo her, sånn, for her har vi litt ører, og så har vi litt ting som ikke gjør at vi ikke har hår. Ja, ikke sant? Sånn at, og det ofte her vi liksom føler at vi mangler det, sånn, for bak ser vi jo ikke. Også her da, på førebildet her. Ja, her ser du at hun har jo veldig, veldig kort hår, så når vi har satt på disse lengdene her nå, så får vi jo, hun får jo et helt annet uttrykk, hun blir jo en helt annen person, og du ser at det ser veldig ekte ut. Og hun, ja, nå ser hun jo bare helt nydelig. Men nå har dere jukset litt og ikke kanskje brukt... Altså, hvor lang tid tar det å gjøre dette her, sånn normal tid? Du vet at det også en myte med extension, at det tar en hel dag, og du må liksom sette hele livet ditt for å gjøre det. Ja. Det gjør du ikke. Dette tar, fra start til finish, 3 kvarter. Det ikke fine, jenter? Jeg glemte å spørre deg om en ting. Den kvaliteten på håret, hva slags type hår det? Extension. Du vet at det er også masse myter om det. Vi har hørt mye om indisk hår, da. Indisk hår, Vi bruker ikke hår fra mishandlede damer, som det har vært masse snakk om. Det gjør vi ikke. Vi har europeisk hår. Tynne, fine hår, så de skal passe med våre. Så ikke det blir hestehår, og så har vi disse tynne, fine hårene våre. Ja. Men jeg lurer på en ting. Altså, jeg får veldig lyst på, da. Men jeg ser at denne serien har fått det langt, og det sånn, hva jeg vil ha? Ja, jeg kan ikke leve uten. Men hvordan an man setter extensions på, da, hvis man har en frisyre som jeg har, som såpass katt? Funker det? Kan man dra ut lengde? Altså, det fungerer kjempefint. Ikke noe problem. Og veldig ofte sånn som, så har du en bobfrisyre, og nå vil jeg ha det langt, og så vet vi at det tar veldig lang tid. Ja. Da det bedre å sette på seg, så du pen gjennom hele perioden, spareperioden. Men hvis jeg bare setter meg der, kan jeg få det nå da? Ja! Dere, I dag har det vært mye prat om hår, men la oss se på hva vi skal snakke om I morgen.